Hvilken film skal vi begynne med? Ja, da tar vi. Du har vel noe jakrempapir, ja. Hotshot? Ja, den tar jeg. Den tar jeg. Hotshot er en... Så da er du til neste. Kan jeg ta den med? Har du den nå? Jeg tar Hotshot, ja. Hotshot er en film om en pølsebod sentralt plassert i filmhistorien. Den, der selger man altså hamburgere, pølser... Nei, den handler om fotball. Fotball. Hotshot handler om en pølsebod der man selger fotballer, pølser, hamburgere, cola, og hvor en rekke ungdommer kommer inn... Det er Pelé. Pelé, ja, ok. Hotshot handler om en pølsebod Pelé kjøpte etter at fotballkarrieren gikk i ro, og pengene sluttet opp... Nei, det er en liten gutt. En liten gutt. Pelé og en liten gutt har sammen kjøpt en liten pølsebod etter at karrieren gikk i ro. Den lille gutten vil gjerne lære om pølser. Nei, en liten gutt kommer til Pelé for å selge pølser. Nei, for å spille fotball, og Pelé kjøper... Pelé koker pølsene, og han... Nei, det er fotball, det snakker om ikke sant. Fotball. Den liten gutt kommer til Pelé for å spise pølser. Nei! Spille fotball! See this? Yeah, that's him. I like his style. One goal ain't exactly making you a star. It does in my mind. You're a problem. You want to play. I know that. That's my problem. I just want to play! You want me to teach you some soccer tricks? No, it's more than tricks. I need something. I don't know what. I can't help you. You can't even help yourself. This is the story of the rise of a champion. But champions aren't born, they're made. Hi, Jimmy. Do you remember me? 2 months suspension without pay. Good night, Christidis. You bastard. Why are you hiding your identity? In my family, men are supposed to work, not play games. Soccer is a game. Games can wait. Playing soccer, and that's final. A story of courage, strong determination to get to the top, culminating with the friendship of two men who were forced to test each other. You're the greatest soccer player that ever lived. Bringing back Pelé in his most demanding and ambitious role, called by many the best soccer player who ever lived. Crossing to a new world, facing a new culture, one young man driven by blind ambition would have to start again. Come on, Jim. Let's go. You want to be the best? You know I do. So does everybody else. Let's go. The champion had gone to seek a reluctant master of the game, and what he found was himself. Because it takes more than talent to become a winner. City People henter sin handling fra sykehusmiljø. Den handler om leger, pleierskers og pasienters fysiske og psykiske problemer. Og ja, kort sagt, er ikke dette bare enda en såpeopera, Dr. Jon Drepe Hansen? Nei, på ingen måte. Jeg kan ikke kalle det såpeopera, fordi det er jo ikke, det er ikke noe opera. Det er ikke noe sang. Det er operette, kanskje? Musikk. Nei, overhovedet ikke operette. Det er ikke sang i stykket. Så hvis vi skal ha det, ikke såpeopera, ikke såpeopera, kanskje man kan kalle det et såpestykke.